verden. Hva om vi starter et band? Ja, jeg kan spille gitar. Og jeg spiller trommer. Jeg kan spille piano. Wow, nå er de jo kjempeflinke. The Tears. Forent av musikken. Del 2. Traveling through every world, playing our music everywhere. Together we'll write so many songs, we'll speak the language of emotion. Jeg elsker The Tears! Ja, men jeg elsker det mer! Come on, join and sing your friendship song! Nei, jeg! Hæ? Du er ikke i takt. Men det er så mange babyer. Dette er egentlig bare en bandøvelse. Ok, ok. Showet er over. Hæ? Er det ferdig allerede? Altså, rockestjerneprøver er uten publikum. Men når vi er klare, så sier vi fra. Og hvor kan vi se musikkvideoen deres? Musikkvideo? Vi har ikke en musikkvideo. Enda, men vi er snart ferdige med å lage en. Virkelig? Musikkvideo? Ja, Lissi! Musikkvideoen vår! Ah, musikkvideoen vår! Ha det! Det er urettferdig! Jeg vil se mer av The Tears! Men hva skal vi gjøre? Vi har ingen musikkvideo. Hæ? Tenker du det samme som meg? Slapp av! Vi lager den på 0,niks! Der, ja! Vi gjør det sammen! Ja! For vi er The Tears! For en overraskelse dette blir! Ja, men jeg liker The Tears mer enn du gjør. Nei, jeg liker det mest jeg gjør! Nei, jeg gjør! Dette stedet er perfekt. Ups! Hei, hvordan går det med The Tears? Lulu, la oss være! Ser jeg bra ut? Ok, baby. Er dere klare for å spille en musikkvideo? En, to, tre! Time to get together and sing the friendship song. Music, dancing to the beat. Music. Hæ? It's impossible! Det var nære på! Kom igjen, babyer. Fra toppen nå. Se, videoene vi nettopp filmet er så kule. Da er det bare én ting igjen å gjøre. Hei, babyer. Vi trenger litt hjelp. Skikkelig kule videoer. Ja, de kommer til å elske musikkvideoen vår. Lady, våkne opp. Vi filmer. Du må filme meg. Hei, jeg vil også være i bildet. Jeg har stelt håret. Gi plass til meg. Alle skal få plass til musikkvideoen. Slapp helt av, baby. Å nei, Susi sitt kamera. Hva med musikkvideoen? Hva skal vi si til babyene? Vi kommer til å skuffe fansen. Er det en musikkvideo av The Tears? Fansen lagde den i skjul. De kom! Tusen takk, babyer. Musikkvideoen deres er helt rå. Vi er store fans, begge to. Dette er verdens beste musikkvideo. Music Magic Tears! Traveling through every world, playing our music everywhere. Together we'll write The Tears ser songs. Kul ut. Jeg gleder meg til å se dem live! Have so much fun. Come on, join us, sing.